skal dere få träffa en man som, ja, som en del av dere har sett. Velkommen til dere, Roger Carstensen. Takk for det. For de har sett det faktisk oppe I bokstaden. Ja, jeg har vært I bokstaden siden kanskje november I fjor. Så har jeg liksom vært under opplæring november og desember, og så har jeg vært I boksalget fra det. Det har vært litt sånn koronastopp og sånn, men jeg der sånn ganske jevnt. Og Roger passer veldig godt opp I bøkene. Han vet hva han prater om. Han en, så han skal da ikke være redd for å gå hen til og spørre litt om råd I forhold til det med bøker. Roger, det hadde vært gøy å bli litt kjent med det. Vi synger her, God is able, he'll bring you through, eller hva det var. Altså, på en måte, Gud kan du stole på, han der. Og, og det jo det vi ønsker, og vi tror jo bøkene et middel til å liksom bli mer kjent med Gud. Og, men din reise I forhold til Gud, kan du si ja og amen til den sangen? Hvordan har det vært? Kanskje du skal dele litt opp igjennom livet ditt, det med Jesus og... Ja, jeg kan si kortversjonen av hvordan jeg ble kjent med Jesus. Som 15-åring så går jeg en vanlig konfirmasjonsundervisning. Jeg vokser opp I Kragerø. Jeg med på en statskirke konfirmasjon, og I løpet av det året så blir jeg en kristen. Den våren så det mange av oss ungdommen som kommer fra ikke-kristne hjem som blir kristne I påska 1985. Og fra da så jeg kjent Jesus, og jeg har alltid vært en bekjennende kristen. Og jeg elsket Jesus og gått med han hele veien. Og så har det vært, jeg har vært innom to bibelskoler, en DTS og litt sånn. Vært superaktiv egentlig, altså. Ja, I visse perioder så har jeg det. Og jeg har alltid vært en sånn menighetsmann, sånn omtrent. Og, men alt har jo bølger og daler, og av og til så prioriterer en litt feil. Og Roger, vi hadde, for du og, nå står det stille med navnet på. Aina. Går I menigheten her, og jeg husker hun delte en gang om at jeg har fått en ny mann, og det var ikke så lenge siden. For det var en periode hvor det, kan du ikke dele litt om det? Jo. Blir det for personlig dette? Eller? Nå, nei, det går fint. Jeg veldig åpen og ærlig med min egen historie. Men det jo sånn at livet går I bølger, og jeg hadde en periode på noen år som jeg jobbet, det jo sånn med oss menn, vet du, vi jobber jo av og til litt mye, og så skal vi prestere en hel del, og så har vi mye å gjøre på jobb. Og jeg hadde en periode fra Når jeg hadde passert 40, så hadde jeg en periode fra 2012 til 2016, som jeg jobbet mer enn det egentlig kroppen min tålte. Og I 2016, da, den høsten 2016, da ble jeg syk av at jeg hadde jobbet for mye. Ikke hadde jeg vært mye med Jesus heller, ikke hadde jeg vært forsiktig med kroppen min. Jeg hadde vært veldig uforsiktig, og høsten 2016 ble jeg syk, og jeg syk veldig mye av året 2017. Men sommeren 2017 så vi på en familieleir ute på Skjærgårdsheimen, ute UiO, familieleir. Og da begynner det å skje noe igjen. Jeg fremdeles egentlig ikke frisk. Det var nesten, jeg var ikke helt pigg til meg. Jeg hadde jo en depresjon, kan du si. Depresjon jo, det ikke bare det at du lei deg, men det en veldig fysisk sak. Du veldig syk på en måte. Høsten I august etter den familieleir, og I høsten 2017, I august så begynner jeg jo sykemeldt fra jobb. I august, september, så begynner jeg å lese noen bøker jeg har I bokhylla. Og det jo sånn at I bøker jo egentlig taler I bokform. Det jo ikke noe annerledes med bøker enn med en tale. Men de på en måte litt sånn intravenøst, og de ga meg de bøkene. Jeg visste jo ikke det da jeg begynte å lese. Men det ga meg veldig liv, så i løpet av noen måneder, august, september, oktober, november 2017, så begynte det å skje noe inni meg, for noe av det gudsordet, noe av det livet som jeg hadde hatt før, noe av det kom tilbake gjennom det gudsordet som kom I de bøkene. Ja. Så det altså levende, om du hold på å si, leser du med sikkert et åpent hjerte, en bønn til Gud, eller var du litt skeptisk I begynnelsen, eller så nærmer du deg det? Nei, det var, jeg var egentlig veldig åpen, og så hadde jeg jo veldig god tid, når familien reiste på jobb og skole og alt det der, så satt jeg hjemme ved kjøkkenbordet, og så begynte jeg å lese det. Og så ofte så kunne jeg lese, ofte fra klokka 8:30 på formiddagen, og så noen ganger helt til 11, jeg kunne sitte opp I halvannen time og lese. Det var jo ingen andre som, jeg var jo alene. Og en gang, jeg kan fortelle litt at en gang i 2018, I løpet av våren 2018, da det akkurat som Gud kommer inn I rommet til meg, og sier, den hellige ånd kommer I rommet, og det blir jeg varet, det ikke sånn som har skjedd sånn veldig ofte, men da blir jeg veldig varet at den hellige ånd der, så blir jeg egentlig litt, så spør jeg, hva skjer nå? Hva sier du, hellige ånd?
Og så sier han, jeg liker at du leser, sier han. Og så var det ikke noe mer, for nå tenkte jeg, nå begynner alt å bevege seg I rommet, tenkte jeg, men det skjedde ikke det. Men han var på en måte og vittna litt til meg, og så sa han, jeg liker at du leser. Og da hadde han stemplet det. Og jeg merket jo at det skjedde en ting med meg. Og jeg hadde aldri vært frafallen, men jeg hadde vært veldig syk. Men I mange av de bøkene jeg leste, så sto det mange sannheter om Guds helbredelse. For vi vet jo at I Guds ord så finnes det mange sannheter som den øverste og viktigste sannheten det å ta imot Jesus, at du går over fra døden til livet. Alle som tok imot ham, den ga han rett til å bli Guds barn. Men det andre sannheter som også finnes I Guds ord, det som angår helbredelse. Og de leste jeg, og det tar litt tid. Du må bruke litt tid, og det, for det, du må på en måte mate ditt hjerte med det. Du må mate din ånd da. Når vi på, jeg sammenligner det med når du på en kulturopplevelse, du på en, et teater eller sånn, så det mat for ens egen sjel. Men Guds ord, det noe åndelig ved Guds ord. Og hvis du leser Guds ord, så det noe åndelig ved de bokstavene. Det annerledes enn et dikt. Så det åndelige ord, og de trenger, Guds ord trenger gjennom kløver, marg og ben. Så de trenger gjennom til det innerste I oss. Og det gjorde meg godt, og da kom troen og vissheten, og etter hvert så ble jeg rett og slett helbredet av Guds ord, for jeg leste så mange sannheter om Guds, I Guds ord om helbredelse. Det jo veldig sterkt å høre, for du kan si, hvis en leser Bibelen eller en kristenbøker bare for å kanskje øke kunnskapen, og, altså bokstaver jo bokstaver, det kan jo være veldig tørt, men du vittner om, altså, jeg hadde et åpent hjerte, du hadde kanskje en bønn til Gud, Jesus møte meg, jeg vet ikke hva du gjorde, men det ble levende for deg. Ja, det gjorde det, og du kan jo si at I 2017, så var jeg var jo på mange måter ordentlig et vrak av et menneske. Det var såpass ærlig må jeg være. Jeg var jo veldig nede da våren 2017, og så jeg var jo mottagelig for alt. Og Guds ord, det gjorde jeg veldig godt. Så egentlig bøker, det ble min vei inn til å bli kjent med Jesus igjen. Jeg hadde ikke vært frafallen, men det ble Guds tale inn I mitt liv, og Guds ord ble sammenlignet med Jesus, og I masse Guds ord var I de setningene jeg leste I mange bøker. Jeg leste mange bøker. Og noen bøker leste jeg om og om igjen, for de betydde mye for meg. Og så kan jeg si også, kan jo bekjenne for dere, jeg ble nesten litt sånn nerd, vet du, ordentlig. Jeg hadde med meg de bøkene I sekken min og alt det der, fordi de bøkene betydde så mye for meg, fordi de ga meg liv. Men egentlig så vittnet bare bøkene om Guds ord. Det skulle være god reklame for boksalget etterpå, men det ikke først og fremst derfor vi gjør det. Men, damer, jeg tenker det et samspill mellom Gud og oss, Gud har gitt oss Bibelen, men han jo en gentleman, han tvangsforer oss jo ikke. Så, men det jo noe med å sette seg ned og ta det imot. Så hva har du lyst til å gi med damene hjemme I dag? Egentlig så, jeg hadde lyst til å anbefale en bok, men så det sånn at den boka, den har vi ventet på noen uker på at det skulle komme. Det egentlig en andagsbok som handler litt om helbredelse. Det egentlig jeg har her, men Den skal vi sørge for å fortelle når den kommer, for den har du ventet veldig på. Jeg tør å være så frimodig at jeg vil anbefale den når den kommer. Den skulle egentlig ha kommet, men da, det en sånn andagsbok, sånn 365 dager, og så det litt Guds ord hver dag, som handler om litt helbredelse, sånn at, fordi Guds ordet handler også om helbredelse til legeme. Og hvis du får mange sånne små sannheter og sniker de inn litt hver dag, så gir det frukt. Men så har du med deg den fine turkise Bibelen. Ja. Så hvis folk har I og eder og litt gammel oversettelse, så må jo hverdags Bibelen være noe å få med seg. Ja, den har jeg lest I det siste, og jeg må si at den har gitt meg nye perspektiver. Fordi den plutselig, oi, så jeg tenkte liksom, ja, den gamle best. Men den her, den har gitt meg nye opplevelser. Fordi at det liksom en litt moderne, et moderne språk I det. Og det treffer meg, for jeg jo ganske moderne. Ja, jeg ser det. Hjertelig takk, Roger. Takk skal du ha for at du delte dette. Og ta for all del kontakt, be han anbefale. Du har jo mange bøker der oppe. Ja, det mange bøker. Så. Det det. Så bra. Her det et skikkelig kjapt skifte. Veldig bra. Du, det utrolig gøy å skulle få lov til å snakke med disse to flotte mennene.
to av lovsangerne våre, som vi litt nysgjerrige på dere, altså. Så kort, hvem dere? Vi begynner her. Det var Fredrik Gros, 25 år, fra Grimstad. Jeg heter Johan Nøkland Lund, og 26 år, men snart 27. Ikke 25 enda, faktisk. Ja, så du vel litt jokk. Bare sånn helt precis og mange dager, nei da. Og så vi opptatt oss og beklager det begge to, vi forlovet begge to. Ja. Så, sorry. Det var veldig bra du sa det, for det såpass bra at jeg var liksom redd at nå skulle noen her i salen håpe at de kunne sjanse for dere. Men, dessverre. Men du, her så kommer vi for å snakke om det med tro. Vi mange som har erfart en relasjon til Jesus, rett og slett en beste venn, og det har vi lyst til å gi videre. Og da vil det være for noen som kanskje nye med det med tro, så vil det være ord som Jesus, det å ha en hjerte, det en beste venn. Det kan være nytt, men vi håper at dere skal virkelig skjønne at det et liv og noe mer å hente der. Så Fredrik, hvordan har ditt forhold til det med tro og Jesus vært opp igjennom? Jeg vokste opp i et hjem som ikke på en måte har prioritert troa sånn voldsomt. Foreldre som har vært agnostikere, hvis det det man kaller det. Altså, vi har vært i kirka i jula, og litt sånn typisk sånn, hverdagskristen, kanskje, eller sånn, hvis det går an å si. Og så begynte jeg i et ungdomsarbeid i Grimstad, som heter Fjerde menighetsungdom. Der begynte jeg fordi at der var det jenter. Ja. Sånn apropos. Ja. Og det var faktisk der jeg traff min forlove da. Det ganske tøft. Ja. Så bra. Og henge med kompiser og litt sånn da. Men hadde egentlig ikke noe sånn spesielt forhold til det med Jesus da. Før kanskje jeg begynte å legge litt mer merke til spesielt tekster i lovsanger, kanskje. Så jeg sier på en måte at liksom jeg ble frelst under lovsang, eller sånn, fordi at jeg bryr meg ikke så mye om hva de som talte sa, for det at det var liksom, da kan vi sitte mobilen og chille, men når ja, det sant. Man kan ikke det. Nei, man skal ikke det. Men under lovsangen så var det sånn, åh, det er kul musikk, og det litt sånn, og så begynte jeg å legge mer med å merke til hva teksten sa, da. Og da begynte jeg kanskje å ta litt mer seriøst standpunkt i forhold til Jesus. Så det at da, når du sier at du ble frelst, så vil du si at du sa ja til Jesus og åpnet opp hjertet for han. Og så er det jo ikke bare noe du gjorde der og da. En ser jo, når du står her på scenen, at det virkelig betyr noe for deg og dere. Og det var derfor jeg ville snakke med dere. For jeg merker at dere har noe som jeg har så lyst til å bli inspirert av. Og så tenker jeg, hva det som gjør at du fortsatt holder i det? Jeg tror jo bare at jeg har oppdaget at det her forholdet med Jesus er noe som jeg ikke kan få noe annet sted. Og jeg har hørt mange som har sagt at de, altså for min del så har ikke min trostur vært sånn der, jeg var helt, gikk helt skjeis, og så plutselig så gikk livet bra igjen på grunn av Jesus. Men jeg har hørt andre som har sagt at de har prøvd å fylle et tomrom da. Og det tomrommet er så heldig at jeg ikke kjenner på nå som jeg har Jesus da. Fantastisk, så godt sagt. Vi skal komme litt mer tilbake til deg, Fredrik. Men Johan er jo litt nysgjerrig på det også. Ja, sant. Jeg er jo ikke sørlending, så det er jo kanskje det første man lurer på. Hvorfor har jeg noe her? Du er det nå. Ja, jeg er halvt vendørs faktisk, jeg bor i Vennesla. Så ja, så det er så himla herlig. Ja. Nei, det var jo egentlig din dialekt. Nei, jeg blir helt så herlig. Ja. Det er som dere skjønner, så er det to kompiser jeg har her. Men, så prøver vi ikke å kjasse oss så veldig, vi skal holde oss seriøse. Johan, jeg er så nysgjerrig på, hvordan har ditt forhold til det med tro og Jesus vært opp igjennom? Ja, jeg har vært så heldig å vokse opp i Frelsesarmeen. Og mange har kanskje hørt om det sånn i jula, sånn, så er det jo, de gjør jo utrolig mye bra. Bare sånn med hjemløs og de som ikke har det så godt som oss. Men så har de også en menighet også, ikke bare en veldedig organisasjon. Så der har jeg vokst opp i Oslo, rett og slett. Vokst opp i Nittedal, som litt ut forbi. Så der har jeg gått i kirka der, i tempelet heter det. I mange, mange år, egentlig. Men da husker jeg at det synes jeg ikke var noe veldig stas, egentlig. Og det ble vel nesten tvingt, tror jeg, på søndagene, faktisk. Men veldig glad for det nå, eller sånn. Men det er litt det at da var jeg der fordi mamma og pappa sa at jeg skulle være der. Mens sånn har vært nå, så eller når jeg var 16 så flyttet jeg til Vennesla på å gå på kristen videregående skole
Og så fikk jeg kristne venner som var på min egen alder. Det var det ikke I Frelsesarmeen der jeg hadde vært. Det var bare folk som 50, 60, 70, 80. Voksne mennesker, altså. Så da fikk jeg liksom venner på min egen alder, og liksom, det appellerte veldig at de trodde på Jesus, og jeg ble veldig interessert, og det gjorde at jeg hadde lyst til å finne ut av hvem egentlig Jesus, og hvem kan han bety I mitt liv, da. Mm. Så det var egentlig når jeg var 16 år, så det var da jeg ville følge Jesus, da, rett og slett. Så selv om jeg vokste opp I kristenhjem, så var det ikke før jeg flyttet til Sørlandet, og gikk på Philadelphia I Vennesla, da, som gjorde da at jeg hadde lyst til å følge Jesus for resten av livet. Så fantastisk. Mm. Så snakket du litt om, når jeg snakket med deg før her, så sa du at du hadde hatt et forbilde som hadde betydd så mye for deg I forhold til troen. Ja. Kan du fortelle litt om det? Ja, hvis det det bestefar jeg sa? Ja, du riktig. Var din bestefar. Ja, og han var jo I Frelsesarmeen, og han var så utrolig frimodig, var sånn, Altså, han gikk på engelskkurs I alder av 90 år, og han skulle liksom snakke med, uansett hvor det kom fra, så skulle han liksom, har du hørt om Jesus? Han må du bli kjent med. Og en sånn frimodighet da, bare på å se mennesker, og det å være vennlig og hyggelig og imøtekommende og bry seg, det var noe som bestefar virkelig hadde, og som jeg bare innsatt, wow, for en arv jeg har fått da, av bestefar. Så han virkelig forbilde for meg. Så bra. Så har du tatt et standpunkt I forhold til tro, og nå vet jeg at du jobber I menighet I Vennesla. Ja. Og så tenker jeg at det betyr virkelig at troen betyr mye for deg. Jesus din beste venn. Og, hvordan bruker du tid sammen med Jesus I din hverdag? Ja, det som litt sånn vittig, da, som man jobber I menighet, så betyr det ikke det at man ikke må sette av tid. For, og det gjør jeg altså, men det kan ofte være mye som skjer, og man må på en måte sette av tid da, til enten å høre på en podcast, det liker jeg veldig godt, for da kan du gjøre noe annet I tillegg, som et veldig praktisk tips, som en tale eller noe som man trenger å høre. For det vel det som jeg nevnte I sted, og at Guds ord det noe som, samme som vi spiser oss, må vi ha det også I ordet da. Ja. At man må fylle seg med det hele tiden, og hvis ikke det, så blir man sulten. Og hvis man ikke spiser, så dør man jo. Og litt sånn det åndelig sett også. Så derfor må man prioritere og sette av tid, da, rett og slett. Så det egentlig liksom å lese, høre på andakt, lovsang. Det det som jeg ønsker å på en måte prioritere I hverdagen, for jeg vet at alt annet går ut ifra det. Og hvis jeg ikke får det, så I møte med andre ting så blir jeg sliten, men hvis jeg kan tenke liksom at alle de sannhetene som Gud har for oss, da, at vi elsket, at vi ikke trenger å prestere, at vi ikke ja, alt det som så lett gjør oss sliten egentlig, at vi egentlig bare kan bare hvile og slappe av og gjøre det vi ment til å være her da, rett og slett. Så fantastisk. Og Fredrik, hvordan du sammen med Jesus I din hverdag? For det jo veldig godt med sånne konkrete tips. Hvis ni ikke vant til det med tro, så det liksom, hvordan en sammen med Jesus? Ja, sant. Jeg husker når jeg var kanskje 15, 14, 15, så hørte jeg en tale med en mann som sa at du må finne stolen din. Og ikke sånn at du må gå på IKEA, så må du finne en stol, liksom. Men at du må finne den plassen som du kan være sammen med Jesus på, da. Mm. Og for meg så det kanskje blitt bilen. Litt sånn der... Det en viktig greie egentlig, men I, altså, jeg følger den. Ja. Kult. Men at for eksempel, nå bor jeg I Grimstad, og den veien fra Grimstad til Kristiansand, der som jeg jobber, det liksom en halvtime med Jesus da, ofte. Jeg skal ikke si alltid, for det det ikke. Men at jeg kan sitte på en lovsang eller podcast, eller bare være stille sammen med Jesus, ja, det kanskje der jeg bruker mest tid da. Så fantastisk. Og jeg har lyst til å spørre deg sånn, for vi snakker jo ofte om det å be I kristne sammenhenger, og hvordan ber du? Ja. Ja. Jeg tror, litt sånn som vi sang I sted, jeg vil gjøre mitt liv til en lovsang til deg, at ikke på en måte det her med bønn og lovsang og sånn skal bli bare en greie som vi gjør på et møte, og så går vi hjem, og så har vi hverandre liv. Men at bønn for meg kanskje mer en sånn konstant samtale med Jesus, mer enn liksom, nå skal jeg sette meg med sengkanten og falle hender, og si amen, og så vi ferdig med det. Ja. Og så tenker jeg, Johan,
jeg vet virkelig at Jesus betyr mye for deg, og det var, vi trenger jo Jesus, som det står i Bibelen, for å få et evig liv. Altså, den gaven der, det en gave vi kan ta imot. Når vi sier ja til Jesus, så står det at vi får evig liv, og at Jesus har dødd for oss, og den kjærligheten. Og så, ja, så tenker jeg, du sa at du tok et standpunkt når du var cirka 16, og hva betyr Jesus for deg? Ja, det er, du stilte meg det på forhånd nå, og min reaksjon da var, wow, det er et stort spørsmål, men fortsatt så er det et utrolig stort spørsmål. Men det som jeg merker er at det rommer alt da, egentlig, og jeg har lyst til at det skal romme bare absolutt alt. Det er det jeg har lyst til å vie livet mitt til, da, rett og slett. Og ja, jeg tok jo imot, som sagt, når jeg var 16, og for å på en måte bekrefte det, så døpte jeg meg også når jeg var 18 år, i Fylla i Vennesla, og 10 år senere som jeg nå jobber. Så det er bare sånn utrolig mange sånne velsignelser hele tiden som Gud har vært med, som man ikke alltid ser, da. Men med troens øyne så ser man liksom at Gud har hjulpet meg der, Gud har liksom han med at jeg skal Kristiansand, ikke sant, og hele verden har han vært med. Så det at og bare når vi spiller her også, ikke sant? At vi har fått de gavene og talentene med musikken, og at vi har lyst til å bruke det til å ære Jesus med, da, rett og slett. Og det kan være ulikt for kanskje noen er flink til å male, eller tegne, eller danse, eller skrive, eller hva enn, at man kan bruke de gavene Gud har gitt oss, da, til å ære han. Det tenker jeg sikkert for begge steder, og at det er liksom det største vi kan være med å gjøre. Og jeg vet at dere tar noen rå prioriteringer. Dere har akkurat vært på tur for å være med og gi Jesus videre. Fordi at dere, jeg virkelig et inntrykk når jeg snakket med dere før, at dere liksom, det er Jesus først. Jeg spør hva Jesus vil. Det er det som virkelig har betydning for deres liv. Og nå vet jeg at når jeg snakket med dere, så var dere på tur. Og jeg hørte bare en Jesus-begeistring, og hva dere hadde opplevd. Fredrik, hva opplevde dere på tur? Først må du fortelle litt om hvor dere var, og hva dere gjorde. Ja, vi fikk lov til å være med på noen sånne kampanjer, kallte de det, evangeliseringskampanjer, i Sofia i Bulgaria. Der setter de opp bare en scene i sentrum, og så har vi konserter, egentlig. Det er lagt opp sånn at vi har konserter, og så har vi et møte på slutten, der på en måte målet er bare å at folk som ikke på en måte hadde gått inn i et kirkebygg til vanlig, da, kommer og får høre om hvem Jesus er. Så sterkt. Og hva gjorde mest inntrykk på deg på turen? Jeg tror kanskje å se den, eller at folk, jeg tror ofte jeg tar meg selv og tenker, ja, men Jesus er ikke så viktig for andre, eller sånn, at det er ikke folk, ja. Men å se at folk faktisk er litt sultne, da. Og at, ja, merker at det er mange som er nysgjerrig og veldig mye sånn der, ja. Og du? Ja. Nei, jeg må bare si at det var veldig, nå har det jo vært en del, hva skal man si, tørke i forhold til å reise og oppleve, altså bare det å reise. Men jeg tror jeg aldri har opplevd at så mange mennesker har tatt mot Jesus på så kort tid, da, som vi var der. Og at virkelig liksom, det som man har lyst til å si er jo på en måte at det er et evig liv, og at man, det er jo på en måte to utveier også, og faktisk være såpass ærlig på det også, og ikke for å på en måte skremme, men for å vise at det finnes en bedre vei for alle mennesker. Og det at vi ser den dag i dag mirakler, at folk blir helbredet, altså, ja, helt utrolig, og at det er liksom bare halvannen time herfra. Det betyr også at Gud kan er her også, og at virkelig Gud kan røre mennesker, at han kan fjerne skam og depresjon og alt ting som måtte plage oss. Så kan vi, Gud er bare en tanke unna, og vi kan be til han, og så kan han helbrede oss og sette oss fri, da, rett og slett. Så man har liksom påfyll, da, etter tur, og ja. Vil du tilføye? Nei, jeg ville bare si at man blir litt ydmyk etter en sånn tur. Ja. Det er litt sånn, se hva Gud gjør, liksom. Og Jesus finnes virkelig. Det lever dere, og dere gir det videre, og det gjør at folk møter han i dag. Halvannen time vekk. Jeg har bare lyst til å si tusen takk for at dere kom. Jeg blir veldig rørt. Men kom og inspirerer oss i sang,
og med å gi Jesus, og en ser bare han betyr så mye for dere. Og takk for at dere inspirerer oss til å bruke tid, og at det utgjør en forskjell. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Selv takk. Fantastisk å høre disse guttene snakke. Jeg så heldig at jeg kjenner jo hun som skal gifte seg med Johan, så jeg skal få lov å være i bryllupet med snart. Så det blir gøy. Og ikke visste jeg at han var vokst opp i Frelsermen, det har jo jeg også. Så det var bra. Jeg har lyst til å dele noe med dere i dag, som jeg fikk faktisk for, jeg måtte slå på å se, 2009. Så det begynner faktisk å bli noen år siden. Jeg ble spurt om jeg kunne dele noe på en sånn innsamlingsaksjon. Og det var noen som jeg kjenner som hadde den, og det var veldig mange der som ikke kjente Jesus noe særlig, så jeg ble spurt om jeg kunne ha en bitte liten appell, veldig kort, veldig tydelig, formidle hvem Jesus er. Så forkynner jeg jo litt, men da er det alltid til folk som kjenner han. Og det blir jo litt annerledes. Så jeg var litt sånn, åh, hvordan skal jeg klare dette? Og så fikk jeg ikke svart meg i gang, og så fikk jeg melding, nå må du svare kjapt om du kan eller ikke. Så tok jeg meg en liten runde, jeg bor rett oppe i byen her, så tok jeg meg en liten runde rundt byen, og så bare sa jeg til Gud, hvis du vil at jeg skal si noe, så må du bare gi det til meg. Og så gikk jeg hjem, og så satte jeg meg med PC-en, og så var det bare som å laste ned. Og når jeg leste dette på, så var det vitnesbyrdet mitt. Og så var det bare så skjønt skrevet, og det kan jeg si, for det var ikke mitt. Det var bare Gud som ga det til meg. Og det har jeg lyst til å dele med dere i dag. Min beste venn, det har vært snakket veldig mye om min beste venn. Kjenner du han? Jeg vil gjerne ta deg med på en liten reise til en mann som har forandret livet mitt. Kanskje kjenner du han. Mitt ønske er at etter denne reisen skal du kjenne han bedre. Jeg ble kjent med han for mange år siden. Hadde hørt så mye bra om han. Men det er noe annet å bli virkelig kjent. La meg bruke noen minutter på å presentere han. Si litt om hva han har gjort med meg. Han er egentlig veldig ubeskrivelig. Ikke fordi han er så merkelig, men mest fordi han rommer så mye. Første gang jeg virkelig møtte han, ble jeg helt overveldet, og noe merkelig skjedde. Jeg ble full av latter, så jeg ikke kunne holde det inne. Jeg ble vel egentlig forelsket i et øyeblikk. Det å få lov å være i nærheten av han gjorde meg helt ør av glede. Det spesielle med han er at jo mer jeg er sammen med han, jo mer får jeg lyst til å bare være der. Etter alle disse årene oppdager jeg bare flere og flere gode egenskaper, og jeg har til nå ikke oppdaget noen dårlige. I tillegg så skjer det noe med meg hver gang vi bruker tid sammen. Jeg får bare lyst til å ligne han. Den kjærligheten og rausheten han omgir seg med, samtidig med en tydelighet og en autoritet, godt innpakket i mildhet og ikke minst tålmodighet, gjør meg myk som smør. Tenk om jeg kunne oppdratt mine barn slik. Han får meg til å se mine feil og svakheter, men han dekker meg med en slik kjærlighet at jeg kan gå videre uten fordømmelse. Han har til og med fått meg til å elske meg selv, og det var ikke kjapt gjort. Det var mye jeg var misfornøyd med, og brukte nok en god del tid på å få han til å forstå at han tok feil. Når han fortalte meg hvor fin og fantastisk flott eksemplar på Guds skaperverk jeg er. Men til slutt så måtte jeg bare si meg enig med han. Åh, det var en deilig følelse. Er det noe rart at jeg har lyst til å bruke tid med han? Han er utrolig gavmild og oppmuntrende. Noen ganger tør jeg nesten ikke å ta gaven i bruk. Jeg har mange innvendinger på at de nok ikke var ment til meg, og at jeg burde være annerledes og til og med et annet kjønn for å kunne bruke dem. Men han som giver har full rett til å gi til hvem han vil, og han elsker å se når jeg prøver å ta disse store gavene i bruk.
om ingen andre klapper. Om noen er misunnelige, noen syntes jeg må ha for store tanker om meg selv, så sitter han der, rett ved siden, og klapper alt han kan. Det hender at jeg ikke kan klare å høre klappingen, for jeg ser så tydelig hva han andre mener. Men han som giver gleder seg over at jeg tar de i bruk. Jeg må bare si det som det er. Det har skjedd at jeg har brukt de og virkelig krasjlandet. Så mye at om gulvet kunne åpne seg og jeg forsvant, hadde det vært en deilig under. Men underet uteble. Da var det utrolig godt å kunne komme hjem og bare ta tid med han. Kjenne hvordan han tørket tårene, visket nydelige ord i øret og ga nytt mot. Kjenner du han? Han er en ekspert på relasjoner. Virkelig en konfliktløser. Jeg er kjempeglad for å ha han i nærheten på dette planet. Han har så fantastiske gode løsninger. Kanskje fordi han er like glad i alle. Han lar meg få se at det alltid ligger noe bak som forklarer hvorfor konflikter oppstår, og ikke bare det. Han gir meg så mye kjærlighet at jeg kan tørre å være en del av løsningen. Noe av det beste med han er at jeg kan senke skuldrene, ikke prøve å være bedre enn jeg er, ikke late som alt er ok når det ikke er det. Om jeg er så sliten at jeg ikke orker å gjøre noen ting for han, så ser han forbi alt det og elsker meg mer enn jeg noensinne kan forstå. De klemmene han gir metter hjertet og sjelen min slik at jeg nesten mister pusten. Han er optiker. Når jeg har vært sammen med han, så ser jeg på en annen måte. Han får meg til å se sannheten om meg selv slik som han ser det. Og så er han hjertekirurg. Det er mektig å se hva han kan gjøre, hvordan han kan gjøre slik at hjertet mitt blir annerledes. Han fyller det med sin kjærlighet, og han er utmerket sårpleier. Det er rene mirakelkurer han foretar når jeg lar ham slippe til i mine sår. Han er så rettferdig at alt han gjør for meg, vil han også gjøre for deg og motsatt. Tenk så bra da. Ingen konkurranse eller misunnelse. Vi er alle favoritter, alle unike og spesielle i hans øyne. Han elsker deg og lengter etter å gå dypere i relasjon med både deg og meg. Kjenner du han? Han er min sjels elsker. La meg avslutte reisen med noen av hans navn. Messias, rådgiver, veldig Gud, evig far, fredsfyrste, allmektig Gud, allvitende, trøsteren, frelseren, frigjøren, brudgommen, legenes lege, skaperen, allesteds nærværende Gud. Han er Jesus Kristus, Guds sønn, som ga livet for å redde oss. Amen. Og Jesus, jeg har bare lyst til å takke deg. For at jeg kan si i dag, selv om det er mange år siden du ga meg dette, så kan jeg si at det er mitt vitnesbyrd, og det bare begeistrer meg, Jesus, når jeg kjenner og leser det om igjen, Herre. Takk at du er så nær. Takk at du har sånn en omsorg, Herre. Takk at du er det beste for hver eneste en, Herre. Og jeg bare takker deg, Jesus, for at vi kan få lov til å ha deg som vår beste venn, hver eneste en av oss. Så takk, far, for at du kommer og berører hjertene våre og drar oss nærmere. Takk at du er den som elsker oss. Opp og ned, ut og inn, Herre. Du har betalt prisen for at vi kan få lov å stå ren og rettferdig, himmelen verdig. Takk, Jesus. Takk, Jesus.